I Sør-Fron har folk gått på skøyter siden århundreskiftet, og allerede i 1954 startet skøyteidretten i organisert form, den gangen i Skolmhaugen i Lia på Hundorp. I dag har skøyteidretten base på Flatmoen idrettspark i Sør-Fron, der rekrutteringen fortsatt blomstrer. Nå er jeg litt på tur opp at nå i vinter, synes jeg, og så har jeg fått litt tidligere is enn vi har gjort de siste årene, og det gjør at vi ligger litt før skyma mot oss har gjort de siste vinterene. Det er selvsagt ikke der vi var for en del år siden, men jeg tror kanskje vi kan begynne å komme oppover at nå. Hva har du å si for sporten, og ikke minst lokalmiljøet, at Camilla Vangen nå skal delta i ungdomsskolen? Nei, det er jo en kjempeinspirasjon det for hele miljøet, og det er virkelig store ting som har skjedd i historien og skøytegruppen, så det er virkelig noe som er stoltet av at hun har klart å komme i den posisjonen. Både store og små varmer opp til kveldens klubbløp på Flatmoen. Synes det er morsomt å gå på skøyter? Ja. Hva er det som er så morsomt med å gå på skøyter? Gå på klubbløp. Hvorfor går du på skøyter da? For å vinne. For å vinne, ja. Har du vunnet en dag? Ja. Hvor lenge har du gått på skøyter, Justine? Jeg tror kanskje 3 eller 4 år. 3 eller 4 år, ja. Ja, i hvert fall 10. Hvorfor begynte du med skøyter da? Ja, fordi jeg hadde lyst til å se morsomt ut. Er det vanskelig? Ja, litt, for noen ganger så kan det hende at jeg mister kontrollen av det. Og får vondt i rumpa. Det forberedes til start. Både tidtakere, løpere og starter gjør seg klar. Kveldens starter er ingen ringere enn Olav Vangen, som blant annet var primus motor og ildsjel for å skape et aktivt skøytemiljø på Flatmoen i 1973. Ja, det var stort sett 6-8 stykker til oss som begynte ned på her. Så gikk det slag og slag, dette var det i 73. Og så var det var med som ikke før i 77, det med som begynte slik. At vi var ute på mye løp da. Da. Det forandret seg mye frem til i dag. Å ja, det har forandret seg mye. Både med løpere og utstyr, kan jeg si. Det. Og Sør-Fron har flere unge løpere som faktisk er på vei opp og satse for fullt på skøytesport. Nei, jeg vil gjerne komme meg under 50 sekunder på 500 meteren, og så på andre distanser vil jeg prøve å slå opp. Ja, få personlige rekorder da. Hvilke distanser går du? Ja, går nå alle distanser, men jeg liker best 3000 meter. Hvor lenge har du gått på skøyter? Jo, jeg har nå også gått siden jeg var 3, men jeg har ikke begynt å trene ordentlig før litt senere. Denne sesongen har jeg ikke så mye mål, for jeg har vært syk en stund, men det er jo mål å bli så god som mulig fremover da, og være med på mange internasjonale løp. Du har tenkt å satse for fullt på skøyter? Ja. Ja. Hva det har å si at dere er i klubben nå som er tid på ungdomslandslaget i OL? Det har veldig mye å si. Når jeg var yngre så trente jeg med henne veldig ofte, og det var stor motivasjon, for hun var jo 4 år aldri, og da var liksom om å gjøre å trene like mye og henge seg på henne. Camilla Evjevik Vangen fra Sør-Fron er uttatt til å delta under ungdoms-OL på Lillehammer i februar. Og det var et stort øyeblikk, sier bestefar. Det var vel nesten det største som har skjedd siden jeg begynte innen skøytegruppa. Hadde du trodd det? Nei, det gjorde jeg ikke, for vi hadde jo en jente som var sprinter, som vi regnet med var mer... Ja, hun var egentlig bedre da, på 500, men så er det... Bare uttakskriteriene, det var da 1500 meter som var uttak. Og det var noe 3-4 løp. Bra! Bra!